Ja, bakom meg her så har vi Sagelva. Den går fra Våvatnet og ned i Sognsjøen. Og i planene til Snillfjord kraftverk som utredes i disse dager, så den elva her planlagt, tørrlagt. Det synes vi organisasjoner i Dalføret blir feil. Det Naturvernforbundet, Jeger og Fisk, Grytarens Venner og Norsk Ornitologisk Forening som ønsker å ta vare på det området her. Det rikt, et rikt fugleliv. Vi har rødlistearter som storlom, vi har bæver i elva, og vi har naturskjønne opplevelser. Det en viktig gyteelv for Sognsjøen, og at det her skal byttes i småpenger for at Trønder Energi skal få lov til å få mer penger ut av det vannet her, det synes vi for gærlig. Så derfor så ønsker vi at Dalføres kommunens befolkning må være klar over hva som skjer, og at politikere og administrasjon i Orkdal kommune for nær sagt en gang skyld viser miljøhensyn, og at de nå følger opp det engasjementet som de har gjort på Sognlid-eiendommen. Denne elva her en del av Sognlid-eiendommen.